Oss i Norden lever under litt spesielle forhold. Vinteren er lang og kald. Sommeren er kjølig og kort, men den har lange dager med mye lys. Dette klimaet gjør noe med råvarene. Smaken kan bli kompleks og konsentrert. Og i dag så skal det handle om dette her enorme spiskammeret. Havet! Vi skal til Grønland og fiske hellefisk i Isfjorden. Vi skal smake på Færøyenes jomfrukreps. Eksperimentkokkene tar trang til nye høyder. Og jeg skal ut i stormen og steke nyfisket skrei og tilberede hanekjell med eple og selleri. Norden har noen av de rikeste fiskebankene i hele verden. Samlet sett er landene i Norden verdens desidert største fiskeeksportør. Skrei, kamskjell, hummer, hellefisk, klippfisk, tørrfisk. Det er produkter som er kjent for sin kvalitet verden over. Hva er det som er grunnen til dette? Det hentes jo mat fra havet over hele kloden. Hva er det som gjør at dette havbassenget her er så spesielt? Hva er det som gjør at fisken i havet ut forbi våre kyst er så etterspurt over hele verden? For å finne ut av det, så har vi tatt turen til Lofoten. Lofotfiske er nok det viktigste sesongfisket i Norge. Det skjer på senvinteren og har helt siden vikingtiden hatt stor betydning for landsdelen. Frem til 1940 var lofotfisket den viktigste inntektskilden for de fleste fiskerne i Nord-Norge. Lofotfisket det er basert på et av naturens mirakler. Kjønnsmoden skrei startet en vandring fra Barentshavet tilbake til havet ut forbi Lofoten, hvor de selv ble klekket en 5-6-7 år tidligere. Skreien er nå kjønnsmoden og klar for å føre sin slekt videre. Øyvind Arnsen han driver et lite fiskemottak, og bedriften hans den går hele 5 generasjoner bakover. Så Øyvind, hva er det som gjør at denne her fisken er så etterspurt vare? Skreien er jo liksom det ypperste av torskekvalitet du kan få tak i. Det er den fisken med mest muskler, og ja, en aktiv krabat, en god idrettsutøver. Hva er forskjellen på vanlig torsk og skrei? En fin måte å si at det er en skrei på, det er at den er sort i buken. En kysttorsk han er mye mer hvit i buken. Og har ikke den fine fasongen. En slank over rumpa og halen, og det her kan alle se som det er en svømmer. Det her er en typisk kysttorsk. Den har gjerne et stort hode og liten kropp. Og det er liksom, ja, han er mye i ro i forhold til skreien. Nemlig. Du driver jo et lite fiskemottag, og hva er den største utfordringen? Ja, den største utfordringen kan vi se i dag, det synes jeg er faktisk det at vi mister flere og flere av de lokale båtene. Altså, det er vel slutt på den tiden der en fisker er fisker på den måten i enmannsbåter eller tomannsbåter. Det er de store båtene som gjerne overtar. Og det er klart, da gjør det at vi blir veldig sårbare. Vi kan få mye fisk noen dager, men så kan det være fritt helt opp til en måned. Og det er på grunn av det at de store båtene har forlatt områdene, og da står vi der. Hvis vi ikke har kystflåten igjen, så har ikke vi noen daglige fangster. Så det er klart, utviklingen går muligens den veien, og det er jo lite vi får gjort med det. Da skal jeg lage en rett av skrei, og i dag så er det så dårlig vær at det er ingen fiskebåter der ute å fiske. Men det stopper ikke meg. For denne skreien her, den skal vi servere med
litt salta skreibuk i en potetkrem, og så skal vi toppe den med litt hjertesalat, syrlig hjertesalat med bacon og rødløk. Og da begynner jeg å filetere skreien, og da skjer jeg inn på baksiden. Så skjer jeg ned mot beinet, og så skjer jeg den rett over. Så tar jeg av selve kjakebeinet her oppe. Jeg skal dele fileten og selve bukparten. Sånt, her har du buken, og den skal jeg saltsprenge. Og da går jeg først inn på undersiden for å få av skinnet. Skinnet av. Og så går jeg inn og tar ut det hovedbeinet som deler fileten og buken. Og buken er jo en sånn ting som veldig mange, eller en bruker det ikke. Og det er nok fordi at det er mye bein og det er mye skinn på den. Men det er en veldig god råvare, som er god å bruke til mange ting. Som for eksempel den potetkremen som vi skal lage nå. Så har vi en skinn- og beinfri buk. Den skal vi nå salte, grovsalt, og så skal den bare ligge i en 10 minutter. Og i mellomtiden så har jeg kokt poteter. Det er mandelpoteter jeg har kuttet i en litt mindre biter. Og da skal jeg tilsette litt smør. Og det gjør jeg mens jeg moser poteten. Den er nå salte skreibuken. Den skal jeg skjære i litt små terninger. Og så har vi det oppi potetmosen. Så skal disse her få lov til å koke seg ferdig i mosen, eller potetmosen, sånn at de slipper litt væske. Og så blir det da til en type potetkrem med salta torskebuk i. Og det smaker helt fantastisk godt. Og denne her trenger en 5 minutter i varm potet, så er også fisken klar. Da skal jeg lage syrlig hjertesalat, bacon og løk vinaigrette. Og da begynner jeg med å steke litt bacon i en 10 minutter cirka. Og det er alltid godt å ha litt olje i pannen, sånn at du får litt gang på stegeprosessen. Litt raps. Og i mellomtiden så kutter jeg opp Og i mellomtiden så er det veldig viktig å røre litt i baconet, sånn at det får en jevn stegeprosess. Good. Og da skal jeg hakke hjertesalat opp. Og så tilsetter jeg først litt rødløk med baconet. Dette skal jeg nå smake til med litt epleeddik. Og for å få en liten sånn frisk, god smak i det hele. Så tilsetter jeg hjertesalaten. Så bare vender vi inn salaten. Og til slutt så skal vi steke skreien. Så skal vi bare ha noen fine stykker, som vi da skal steke i panna. Og ta ut litt av snøen. Sånn. Da har jeg saltet skreien, og pannen den er varm. Litt rapsolje. Så legger jeg torskestykkene, skreistykkene, opp i pannen. Og da skal jeg steke disse her i ca. 10 minutter, så de får en god, fin, gyllen farge, som også gir en god smak. Og skreien egner seg veldig bra til å stekes. Det er en fisk som har mye smak og tåler litt ganske tungt tilbehør. Nå har han blitt fin og gyllen, så snur jeg han. Og du ser at han vrir seg nesten, fordi at han er så fersk da. Jeg liker å tilsette litt smør i pannen, for så også liksom glasere fisken. Og det som skjer nå er at det er masse mye god smak som går i smøret, så jeg da legger det liksom tilbake på fisken. Da er skreien klar, og så skal vi anrette den. Og da begynner jeg med potet og den salta skreibuken.
Så topper vi det med vinaigretten. Litt fersk brøndkarse. Så gir liksom det siste perfekte krydret preget. Velbekomme! Så skal vi ta en avstikker til Grønland. Der foregår noe av det mest spektakulære fisket i hele Norden. Når man skal fiske, så kører man hundeslag om morgenen. Det kan være opp til 200-300 kilo, når man hever to ganger, når det er masse av hele fisk. Når man kommer, så skal man først lave en hull, så vi kan sætte en lang linje ud. Og det kan være cirka 4-5 timer, og så hever vi opp. Det er altså inne i Isfjorden, en mil fra iskanten. Det er 200 meter dypt. Isen går her på sommeren. Og isfiske foregår altså fra oktober til slutten av mai. Ute på isen, i en fjord som er vernet av UNESCO. Altså en veldig, veldig spesielt sted. Det er en stor en her. Vi laver sådan mad af det her. Man kan lave frikadeller eller suppe sammen. Eller bare koge den med kartofler og spise. Det, som der er så unikt ved at arbejde her på Grønland, det er, at vi får de her råvarer, som er hivet direkte op, og vi køber det direkte fra fangerne. Og det er jo helt fantastisk. Og det er jo det, som alle kokke drømmer om. Det er det, det handler om med friske råvarer. Vi har direkte tilgang til den. Den har jo levet i det her kolde, kolde hav, der omgiver os herop og vokser enormt langsomt. Og det gør jo simpelthen, at der er så meget smag aflejret i kødet. Og det smager, som alt fisk burde smage. Frisk, fersk i smagen. Fantastisk produkt. Her er vi på leting etter det unikt spesielle nordiske. Og jeg tror at mer spesielt enn dette går det ikke an å bli. Her har vi altså en fangstmåte som er veldig skånsom, og som gir en veldig høy kvalitet på fisken. Samtidig så er det altså veldig få mennesker som utøver dette, som gir et veldig lite volym, og det kulturelle perspektivet at dette er gjort i generasjoner av et ekstremt liten gruppe, det er jo også, gjør jo dette til en veldig spesiell opplevelse. Når man fisker heroppe, så til hertil, og så overnatte her, og så tilbage til bøge igen. Nogle gange kan det være hårdt, men det er kunder. Man kan jo nyde friheden her. Man er jo så egen her. Man kan køre hertil, når man vil, og så tage tilbage igen. For 10.000 år siden så var det noen som begynte å temme ville dyr. Og med tamme dyr så fikk de lettere tilgang til kjøtt og melk og andre produkter som de fikk av dyra. Og i dag så gjør vi noe av det samme, bare i havet. Nemlig til oppdrett. Og hellefisken, eller kveita, finnes nemlig også som oppdrettsfisk. Rett ut forbi Stavanger. En 11 år siden så fant vi plutselig på det at vi skal prøve med kveitaoppdrett. Så sa vi det jo. Vi vil prøve med kveiteoppdrett, og folk ville jo lese seg i hel. Dette hadde en holdt på å forske på i 30 år i Norge. Han har brukt 1 milliard og ikke fått til noen ting. Og så var det noen galninger i Ryfylket som ville prøve. Så jeg forstår jo at folk lo. Men det er klart når noen ler av oss her i Ryfylket,
Da går det noe i oss, og da skal vi pille, men ta og vise dem at dette skal vi få til. Og da var det å gå i gang. Prøve å feile. Det er en fisk som trenger å være, ligge i ro. Og da har vi funnet ut at vi må gi den plass i mera. Så vi har bygd hullesystemer, slik at han kan få plass til å ligge på, slik at ikke alle må ligge på bunnen av mera. Så i hver mer sjåse så er det 4 hulleseksjoner med 15 huller i, og dermed så tredobler vi arealet oppi mera. Og da får han de forholdene som han vil ha, det er å ligge på bunnen. Der er 3 viktige ting når en driver med oppdrett som en må ha kontroll på. Det er å kunne håndtere sykdom, det er å unngå rømning, og det er å unngå dødelighet. De 3 tingene der er nøkkelen til å lykkes. I kveideoppdrettet vårt så har vi hatt full kontroll på dette. Vi har ikke hatt sykdom. Vi trenger ikke vaksinere fisken, så han har tydeligvis. Kveide vår har det tydeligvis godt. Vi har ingen rømning, og vi har ikke dødelighet. Så vi har håndtert dette så langt. Ytterst i Lofoten ligger Å. Og her ligger Lofoten Tørrfiskmuseum. Og det drives av deg, Steinar Larsen. Ja. Hva er egentlig tørrfisk? Tørrfisk er et fantastisk produkt. Det er Norges eldste handelsvare. Og det er en fisk som vi henger på gjeld, sånn som det her. Ja. Og der henger han og dingler i 2 til 3 måneder og tørker. Og da har du et tørt produkt som du kan lagre i flere år. Og så kan du lage de mest fantastiske retter ut av tørrfisken. Du sa at det er en eksportvare. Hvor er det han ble sendt den? Vi eksporterer tørrfisk til Italia for ca. 500 000 000 kroner. Og det er mye fisk når du tenker på at vi er 25 000 mennesker som bor i Lofoten. Hvor lenge har disse hengt her sånn nå? Ja, jeg vil si ca. 3 uker. Men hva er det som gjør at de liksom ikke råtner? Det er det klimaet vi har. Og den tiden du skal henge fisken er jo egentlig i mars. Og da har du rundt 0 graden. Og da tørker den langsomt innenfra og ut, ikke utenfra og inn. For hvis det er for varmt, så tørker den for fort, og da råtner han inn med beinet. Men med rundt 0 graden, så tørker han langsomt, og han råtner ikke fordi at det ikke er salt og ikke fett i den. Feit fisk kan du ikke henge opp. Han vil råtne. Hva er det vi pleier å lage av tørrfisken? Du kan lage mye godt, men vi vet ikke så mye vi i Norge. Vi er så konservative, så vi har lutefisken til jul. Og så har vi den som er halvtørr, som heter buknafisk, og den er veldig smakfull. Og så er vi nå de siste årene begynt å videreutvikle tørrfisken og lage masse forskjellige retter. Og jeg synes grillet tørrfisk er veldig godt. Og da bløyter du fisken uten lut. Du bare bløyter den, og så legger du den i marinade, og så kan du både grille den eller steike den, og da får du en fantastisk rett. Det der med at blive inspireret af havet, det er jo ligesom oplagt. Og vi skal arbejde med tang. Så har vi noget så lækkert som fiskerogn. Og skulle det have været mågeæg. Men det bliver almindelige hønseæg i dag. Så har vi en lille maskine herover. Og det er sådan noget videnskabsmænd og kokke har gået lidt i samarbejde omkring. Og finde ud af, hvordan kan vi få den helt perfekte cremede æggeblomme. Og der er jeg kommet op til 35 minutter. De er 63 grader. Tangen. Det er ret interessant, hvis man tørrer det, og så får lavet sådan en rigtig fin pulver. Og så har man altså en ny form for salt. Så skal vi også arbejde med kålen. Blomkål. Når man har skrællet den og har hivet trådene ud, så ender den altså med at blive nogenlunde den her størrelse. Den skal vi have pocheret i vand og smør. Jeg er stor fan af rosenkål. Det er altså også rosenkål. De er så bare røget ind i ovnen, og så har de altså fået lidt mere, end hvad de skulle. De er faktisk brændt af, og de smager altså ret godt. Såsen, som ligesom skal binde retten sammen, kommer til at bestå af birkevin, løgrummen kommer så op i en gryde, og så skal vi bare have skubben fra den her birkevinsauce. Så får man altså en meget sjov sauce, der er sådan helt mættet af de her fiskeæg og skummende cremet. Hov,
Nu er æggene pocheret 35 minutter. Æggehviderne, dem skal vi ligesom have fra. Og vi skal ind til den her dejlige, varme, cremede æggeblomme. Bare en lille smule salt på toppen. Løgrumssaucen, som bare kommer ud over ægget. Løgrumsstokken. Lidt af den her sjove tangpulver. Og asken. Det smager hav. Så jeg vil spise den med lukkede øjne, så vil jeg se herop foran mig. Vi gjorde det igen. Der kommer mye god mat med høy kvalitet fra dette havet. Og omtrent 1100 kilometer den veien ligger ferjene. Og de hankrepsene er så god at han er etterspurt på noen av de beste kjøkkenene i Europa. Når vi selger denne krepsen ut av landet, så blir den solgt levende. Det vil si at den ikke blir dyppet i kemikalier som alle kreps som blir frossen eller eksportert fersk blir. Den færøyske sjøkrepsen lever lenger nord enn annen sjøkreps. Vannet er kaldere og veksten er langsommere. Kjøttet er fastere og smaken spregere. Torshavn holder en av Færøynes flinkeste kokker til, og han skal vise oss hvordan jomfrukrepsen skal tilberedes for å bevare sin unike smak. Ok, ja, takk for det. Nå har jeg drept dem, og jeg har tenkt å lave en rett hvor de er lett glasert med sukker, litt at den er litt rå inni. Og jeg bruker alltid hvitløg og persille og salt og pepper for å få optimal smak ut av selve hummeren. Den færøyske kvaliteten av hummer den er eksepsjonelt god. Altså, alle kokker, altså, franskmenn og andre, har aldri sett så god hummer før. Det er ikke bare fisk som får god kvalitet av å leve i dette her kalde vannet. Men det er også mange andre gode ting. Og her har vi noen fantastisk fine hanekjell. Og hvordan fanger du disse? De skjellene her så finner jeg på en dybde mellom 25 og 30 meter. Og de minner jo litt om kamskjell. De gjør det. Det er de samme familien som kamskjell. Så jeg får disse her? De skal du få. Da skal jeg lage en rett med hanekjell, og den skal jeg servere selleri og eplepuré. Og så skal jeg lage en salat med stengselleri og eple, og til slutt så skal jeg toppe den med fritert sellerihod og brødkrumme. Og da begynner jeg å åpne dette her hanekjellet. Og så ser du at det muskelen da har løsnet, og her har den fine, hvite muskelen som jeg skal da steige. Så tar jeg skjei, og så går jeg på baksiden av, eller på den andre siden av skjellet, liksom på baksiden, og så bare bruker jeg en skjei til å dunke godt, sånn, og så har vi løsnet da hele muskelen. Og felles for både kamskjell og hanekjell er at hvis du koger de eller steiger de for mye, så blir de seige, og da er de ikke gode. Så nå skal jeg bare ta smaker på det ene kjellet her. Ja, det er helt fantastisk godt. Og det som på en måte gjør hanekjell litt mer eksklusivt enn kamskjell, det er vel det at det er litt vanskelig å få tag i. Og så har det litt mer sånn intens, hva skal jeg si, intens god skalldyr smak og litt mer sødme.
Så har jeg på litt salt. Så har jeg litt rapsolje i pannen. Og i sekund steger det på en side, fordi de er så sarte og følsomme, disse kjellene. Jeg snakker bare et lite minutt i glovarm panna. Og så skal jeg ha i en klatt med smør. Og for å få den siste smaken, glasere kjellene litt. Sånn. Så har vi puréen. Så må vi oppe hanekjellene. Og så denne her, hva skal jeg kalle det, steigeskyen, er da veldig god å bruke som en vinaigrette. For vi skal blande i staver av stangselleri og råe epler. Bittelitt epleeddik. Og salt. Blader av stangselleri på toppen. Og til slutt fritert sellerirot og sprøstekt brød. Velbekomme! Som kokk så er jeg ufattelig glad for de råvarene kysten gir oss. Og dette er råvarer som jeg har hatt masse glede av å tilberede, og de har gitt meg noen av de beste smaksopplevelser. Og det er noe jeg ønsker mine barn og barnebarn skal få lov til å oppleve. Men med store gaver så følger det også et stort ansvar, fordi vi har mulighet og makt til å tømme havet og spre sykdommer og parasitter. Og forurense og ødelegge kjøre økologiske balanser. Havet er en uerstattelig gave som vi må behandle med forstand og vett og kjærlighet, slik at den varer for alltid. I neste program da skal vi på elgjakt og lage elgburgere. Vi skal høste kantareller og lage et vakkert soppsmørbrød. Og vi skal høste trøfler på Gotland. Neste gang så skal det handle om vill mat. Og Kjartan Skjelde er tilbake mandag om en uke til samme tid. På NRK 3 i kveld blir det action med Sylvester Stallone. Rambo 3 starter om 35 minutter. Før Dagsrevyen 21 er det distriktsnyheter.